filma meg. Nei, jeg skal, jeg har sagt at du ikke skal filme meg. Jeg har sagt at du ikke skal filme meg når jeg ikke vet det. Jeg skulle ikke roe deg. Slapp av. Au, au, au. Ikke gjør det. Slapp av. Slapp av. Slapp av. Slutt. Au. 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 Du har sagt det. Ta det kamera. Ja. Slå av kamera. Ikke hvis du heller. Ikke hvis du heller. Du slipper først. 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 Slipp håret mitt først, sier du. Slipp håret mitt først. Slipp det først, da. Fy faen. Nå...